Buonasera. Spittone. Satan, jeg har skatt ned kroka. Plutselig bytter jeg. Den står inne i gresset. Åh, den er tung. Den er tung. Ta bort varslerne. Snakkes. Den har matta utover, eller? Ja. Bare legg noe på den så den ikke stikker av. Ja. Ja. Jeg tror den er bra, altså. Den var bare slakt når jeg kom bort til høla, så den sto bare med vangfisken i munnen. Åh, det er så mye gress nede her. Åh, da er den. Tjukk is. Åh, da er den døpt. Nei, den er ikke klar enda. Tenker kanskje ikke å kjøre 7 kilo brems. Trenger bare en. Åh, faen, den er svær. Den er svær. Kom inn, kom inn. Åh, den er dritstor. Ikke klar? Ikke klar. Jeg kan lande på det, altså. Ta bort vekta der. Den kom veldig greit inn i rølet, men klarte av en eller annen grunn. Skal du rygge ned igjen? Jeg så det. Veldig rart. Men han døde sammen henne for at den ikke var for langt oppi. Ja. Langt nok oppi, eller? Jeg tror det. Sånn. Forsiktig, forsiktig, forsiktig. Åh, oh, fy f***! Damn! Ja, hva tror du? Den er svær i hvert fall. Den var en krok på innsida. Ja, to. Den er langt over 10 mot den. Jeg skulle gjerne hatt kamera i siden. Jeg la akkurat kameraet mitt oppe i pulken. Vi hadde trua på vannet. Teoriene stemte. Nå, hva sier du? 12,1 kilo, 109 centimeter. Grei kondisjon. Hahaha!